Jeg vet ikke akkurat hvor mange år det siden jeg stod på denne scenen for første gang, men jeg husker det veldig godt. Jeg husker mange fakler, jeg husker stort engasjement, og jeg husker skuffelsen dagen etterpå, da media ikke omtalte dette da også store arrangementet med ett eneste ord, ikke ett ord. Det har vært ganske desillusjonerende å lære om mekanismene som styrer og beskytter pelsbransjen. Å se næringen klore seg fast mot viljen til et voksende flertall av befolkningen. Å oppleve politiker etter politiker trenere saken. Å høre at stikkprøver av farmene blir utført av venner av pelsdyrbøndene som varsler at de kommer på forhånd. Og ikke minst at det fortsatt finnes voksne mennesker der ute som tilsynelatende oppriktig påstår at å holde ville dyr innesperret i små dyr bur kan kalles dyrevelferd. På alle disse årene har jeg ikke bare blitt mindre naiv, jeg har også blitt mye mer optimistisk. Jeg ser tydelig at det nytter. Den utrettelige innsatsen til organisasjoner som NOAH og engasjementet fra hver enkelt av dere fører oss sakte men stødig framover. Mange politiske partier tar nå klar avstand fra pelsbransjen. Media gir saken større plass. En samlet motebransje sier klart nei til bruk av pels. Veterinærforeningen mener bestemt at næringen ikke kan forsvares, og fagfolk fra hele verden sidestiller pelsdyroppdrett med grovt dyreplageri. Spørsmålet er ikke lenger om vi klarer å velte pelsdyrnæringen, bare når. Snart blir denne plassen tom. Vi går hjem, og faklene brenner ned. Men vi bærer ilden med oss videre. Ut til morgendagen, og hver eneste dag, helt til burene er tomme. Takk for meg.